Yes, Andreas. Yes. Har vi en liten krisesending her, eller? Ja, det vel det. Det har skjedd en god del siste uke, eller siden onsdag, kan du si. Ja, vi har kommet i en verden som litt rar blitt. Ja, alle gymmer stengte. Alle gymmer stengte. Og... Det ikke det verste, da. Nei, altså, hva skal jeg si, vi vel veldig klare over at den greia vi egentlig kanskje skal snakke litt om, trening og fitness, konkurranser, avlyst og sånne ting, ikke verdens navle. Nei. Men det noe en gang det vi prater litt om og har litt greier med, så da tenkte vi det greit å få ut litt informasjon og litt følelser rundt den verden. Men vi skal selvfølgelig også snakke om alle disse andre tingene rundt det. Og just mye følelser kan man jo trygt si at det med tanke på alle utøvere som nå har gått på lang diet og ja. Var i god form og skulle liksom komme seg på scenen. Mange skulle debutere. Ja. Og så blir det ikke noe. Og i tillegg så får vi ikke engang lov å trene om. Nei, nettopp. Cold turkey på alt. Ja. Så litt om de følelsene rundt hvordan det rett og slett, og ja, sikkert masse annet også. Så har vi jo fått litt gjester i studio. Ja. Vi har Jesper Olsen, teamleder, team Fit & Gather. Vi har Charlotte Moe, som skulle konkurrere nå. Og vi har Emilie Hasfjord, som også skulle konkurrere, og måtte avlyse. Velkommen til oss, selv om det litt kjip, kjip greie. Så dere velkommen. Takk for det. Så jeg håper å si, hvor begynner vi igjen? Jeg kan begynne med konkurransene som ble avlyst. Kanskje du har noen mer info der, Jesper? Ja, har jeg fortsatt det. Alle vet hvordan det har gått. Sandefjord Åpne avlyst, Oslo Grand Prix avlyst. Mm. Ikke utsatt, men avlyst rett og slett, fordi at vi ikke vet når det eventuelt kan bli aktuelt å ha det. Det har vært veldig vanskelig, og det har hele tiden vært mye prat frem og tilbake. Jeg har hatt mye kontakt med de som sitter og tar de avgjørelsene til slutt. Det har ikke vært lett å ta sånne avgjørelser. Det mange ting som spiller inn her. En ting utøverne, som vi selvfølgelig ønsker skulle vært og konkurrert og kunne stått på en scene. Noe annet økonomi. Forbundet i Norge lever av arrangerede stevner. Uten stevner, ingen inntekt. Ingen inntekt, ingen forbund. Det kan fort bli veldig kritisk. Så det satt langt inne, men samtidig så har styret vært veldig flinke til å følge de anbefalinger som kommet, og det ble faktisk bestemt at vi avlyste før det ble et forbud mot å ha det. Okay. Ja, de var såpass tidlig ute, og de sa at det her ikke ansvarlig, for vi driver med noe hvor folk utsatt. De kanskje litt lavt immunforsvar, vi tett på hverandre, det lite klær. Mm. Det mye greier, så styret var tidlig ute og sa at det her, det blir nok ikke noe av. Og det vil jeg bare berømme dem for. Det synes jeg var veldig bra gjort, for det har ikke vært lett. Mm. Ja. Sånn, eller vet du om styret nå lå ute med noen penger eller sånt som kan bli vanskelig å få tilbake, eller kommer de gå bak på det her? Det jo en diskusjon, fordi det jo leid inn blant annet lokaler til arrangeret disse stevnene. Mm. Jeg kjenner ikke helt situasjonen i Sandefjord med Geir, men jeg vet at han har jo holdt på der i 25 år og har nok en god deal med det, de der nede, håper jeg. Vi skulle arrangere første gang på Hellersletta i Oslo, X-Meeting Point. Der er det selvfølgelig en greie, fordi det blitt bestilt, og avbestillingsfristene har jo gått ut. Mm. Men samtidig så er det kommet inn noen forbud mot å arrangere noe som helst. Så det, jeg håper det løser seg på en god måte for alle. Ja. Så ikke vi sitter igjen med en regning på flere hundre tusen som vi ikke får noen gang får noe inn for. Penger som har blitt betalt inn, vet jeg ikke hva som kommer til å skje med. Det viktig å si at det ikke IFBB Norge som står bak. Alle som har betalt inn til det stevnet har betalt inn til IFBB i Spania. For det de som de offisielle arrangørene av det stevnet, i og med at det et internasjonalt stevne. Ja, ikke sant. Men de kommer nok på banen, det helt overbevist om, med et eller annet på en eller annen måte. Ja. Ja. Ja, for det jo uten tvil økonomiske aspekter av dette her også. Ja. Så det gjelder jo både formen og det gjelder jo privatpersoner også. Uten tvil. Så jeg regner med at de aller fleste har meldt seg på de som skal være der, og da har betalt sin del av kaka. Ja. Så, helt sikkert. Mm. Men det kommer helt sikkert noen løsninger. Ja, jeg er overbevist om at det vil komme noen løsninger, men som sagt, det viktig å bare poengtere at det ikke hendene til de som sitter og styrer i Norge. De pengene har ikke sett eller hatt noe med å gjøre. De har gått inn på en spansk konto, det vet jeg alle som har betalt har skjønt, i og med at de så hvor pengene gikk. Ja. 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 Så ja, det er noe sånn det har blitt. Det er sånn det har blitt, ja. Og dere er jo et stort team. Ja. Så altså, dere har jo mange deltakere som skulle være med. Ja, det var
kanske det største team vi har haft någon gång som skulle vara med den gången och alla våra var klara vi var väldigt beredda på att det här skulle genomföras. Har jobbat hårt, haft många samlingar utan att vara pressad så långt. Det hade vi slutat I januari så hade inte detta varit någon kris men du har alla som varit på diet vet att när det börjar bli tufft det är på måte nå de 4-5 sista veckorna för det då det blir hårt och där var året nå då. Ja. Så att jag måste ge den besked att nu blir det inte nå. Det var kanske något det värsta jag har gjort på väldigt väldigt länge. Nej, men det var lite snör och tårar då. Det var både snör och tårar och mycket mer till och spørsmål selvfølgelig. Många spørsmål som jeg kunde svara på. Ja. Kanskje noe av det verste jeg vet, jeg ikke har et godt svar, ja. Men jeg hadde ikke det, det har jeg fortsatt egentlig ikke. Nei, det her noe nytt for alle. Ja, det det. Hvor mange var det på teamet som skulle stille? Vi hadde 12 stykker nå som var klare. Og dere to av dem? Ja. Det det. Charlotte, hvordan var det å måtte avbryte hele greia? Og det var veldig, veldig rart. Man ble liksom helt tom egentlig. Det var jo første gangen jeg skulle stille, så det var min, ja. Så man har jo kjent på en måte både ja, alle, jeg tror jeg følte alle følelser du kan føle på en og samme tid. Jeg fikk ikke sove den kvelden. Jeg tror jeg sikkert kanskje sove klokken 4-5 på natta. Det var helt absurd. Og så skulle jeg liksom på jobb dagen etterpå og skulle ha en PT-team. Ja. Så det var mye følelser og tanker på en gang. Og så var jeg sånn, ok, skal jeg spise noe I kveld da? For jeg fikk jo masse meldinger og veldig, veldig mye støtte. Jeg satt veldig, veldig pris på det. Jeg var alle venner bekjent av alt. Og ja, da bestiller jeg pizza, og ja, da må du, hva skal du spise nå? Og det på en måte, jeg vet ikke. Jeg vil ikke spise nå. Jeg har steppet ferdig måltider helt fram til søndag. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det. Jeg må liksom, jeg vet ikke, jeg hadde ikke noe, ja. Så plutselig I det ene øyeblikket så var det greit, og så I det andre øyeblikket så var det tårer og shit. Så, ja. Hvor lenge har du vært på oppkjøring? Jeg hadde vel, jeg tror jeg møtte Jesper på en sånn slags, kall det intervju, eller sånn, ja. Audition på en måte i august en gang, men I september så begynte jeg selv med diet allerede der, litt sånn bare for å, litt sånn intro, så fra september så har jeg tatt kalorier og veid mat. Ok, så du har vært I gang en stund, ja, kan du si. Ja, har vært klar lenge alt jeg på å si I hodet for dette her, så ja. Ja, det ikke gjort over natta. Nei. Og du Emilie da? Nei, jeg hadde vel samme som Charlotte. Jeg møtte Jesper I august. Jeg begynte jo da på dagen å telle kalorier og gjøre meg klar til inntak I oktober var det vel vi startet sammen med Jesper. Så jeg har jo egentlig vært på diet siden starten av august. Mm. Var det her første gangen for deg også, eller? Ja, det var det. Så kjipt, så utrolig kjipt. Ja. Ja, det liksom ikke å sette ord på et vis. Ja. Nei, det nettopp det. Man blir liksom bare sånn målløs. Ja, og det altså hele situasjonen vi inne I nå helt weird og rar og skremmende og alt på en gang. Man vet jo ikke noe. Det spesielle oppe I det hele her, det var jo at når vi gikk ut med de beskjedene her om at stevnet ble avlyst, så var det selvfølgelig veldig fokus for alle. Altså, det var det som vi satt og tenkte på den kvelden, at dette her var tragisk, det var krise, og det var det som også dere satt og tenkte på. Og så legger vi oss, og så står vi opp neste dag, og så kommer det så mange nye ting I forbindelse med den situasjonen, at det egentlig blir litt I bakgrunnen nå. Altså, vi nesten en uke etter den avlysningen nå. Og det har skjedd mye. Det mange som har blitt syke, det mange tiltak som har blitt innført. Så jeg føler på en måte at, ja, kanskje fokus har blitt flyttet litt, kanskje det kan være bra, så vi ikke sitter og så graver oss ned I denne her som skjedde, liksom. Det tror jeg nok. Ja. Selv om det fælt, så det liksom, tragisk, men det hadde det kun vært at GP og Sandefjord Open var avlyst av en eller annen grunn, ja. Så hadde man hatt helt andre følelser. Ja, og lenge. Og lenge, ikke sant? Ja, ja. Nå det liksom på noen innser at vet du hva, det her en sånn liten greie oppi hele den fæle greia vi I. Ja. Det kjempeskipt og jævlig. Og helt nødvendig, ikke minst. Ja, det nødvendig, men det nødvendig. Ja. Ikke minst. Ja. Så det tror jeg alle forstår. Jeg tror ikke vi har noen utøvere. Jeg har ingen reaksjoner fra noen, ikke mine egne og ikke fra andre steder heller. Klubbledere som ikke forstår at det her måtte til. Det var en del klubbledere til å begynne med som håpet at kanskje vi kan kjøre dette her uten publikum, men det var mange forslag. Ja, det skal jeg ærlig innom, det tenkte jeg også. Ja, det gjorde jeg selv, og vi satt og snakket om disse løsningene. Også, jeg tenkte på livestreaming og bilder og dommere, ferdig. Alle ting ble snudd og ventet på, helt til man på en måte ser dette her eskalere så fort, at vi skjønte at nei, uansett hva vi kommer med nå, så blir det bare snudd på I morgen, så vi kan ikke gå ut med noen ting, og så gir vi folk et sånt lite håp. Vi må vente til vi har
en endelig avgjørelse. Mm. Og det var derfor det ble sånn med det. Ja. Ja, det ser jeg riktig ettertid da. Og nå det jo sånn at vi får ikke trening engang. Hvordan går det liksom i den greia den dere har nå vært i 24-7 i siden august liksom? Kutte mat, kutte diet, kutte alt, og nå får du faen... Kan spise hva du vil, men du får ikke lov å trene. Du får ikke trene engang, liksom. Hvordan føles det, liksom? Man får jo, man jo så inne I det på en måte, og så vant til den rutinen med mange timer på gymmet hver dag. Ja. Og så det cold turkey. Ja. Så man skjønner ikke helt hva man skal gjøre. Nei, jeg ser det. Du sitter hjemme og bare, hva gjør jeg nå? Ja. Så da, hva gjør dere? Nei, man må jo bare prøve å gjøre det man kan, trene cardio ute. Det jo ikke så mange fitnessutøvere som pleier å gå tur ute og sånt, man går jo gjerne på mølla. Ja. Så man får jo prøvd noe nytt, skulle du si. Og så det jo hjemmetrening med strikk og vekter og det man har, ja. Egentlig. Ja, for der dukker det opp ekstremt mye rundt omkring nå. Og, ja. Det ligger mye på YouTube. Det ikke noe problem å finne tips til trening. Hvor bra det det kan vi kanskje diskuteres, men noe bra det vel da. Absolutt, jeg tenker det var helt greit, og det helt naturlig at det kommer sånn. Selvfølgelig så det markedet mettet ganske fort, og vi har jo kanskje sett det vi trenger å se, men jeg forstår jo også at det kommer, fordi at det noe annet som med den bransjen her, det at fitnessutøvere, mange av de fitnessutøvere vi har, de jobber i bransjen på en eller annen måte, de jobber kanskje på treningssenter, de PT, selvstendig næringsdrivende, det veldig mange aspekter her, og de prøver selvfølgelig så godt de kan å holde hjulet I gang, og om det å lage programmer til kundene sine med hjemmetrening eller den typen ting, det full forståelse for det. Man prøver jo, altså vi skal overleve. Ja, og det jo en ting oppi dette her som absolutt noe å nevne også, for største parten av de som blir berørt, som driver med noe, hva de lever av, det jo nettopp små firmaer, små AS-er, enkeltmannsforetaker, du har små treningssenter og gym. Disse store kjedene blir jo selvfølgelig rammet de også, men de har gjerne et litt mer buffer å gå på. Men det har gjerne ikke små treningssenter og gym og så videre. PT stort sett veldig ofte selvstendig næringsdrivende. Meg selv inkludert, som driver meg selv og et lite firma. Så det det jo ikke bare det at vi ikke får trent og ikke får konkurrert, men hele livsgrunnlaget vårt og hva vi lever av, det forsvinner jo på en måte også. Ja. Så det jo en stor del av dette her. Ja, ja. Jeg blir selv permittert nå på torsdag. Mm. To uker til å begynne med, og det ingen som vet hvor lenge det kan være. Jeg tror det kommer holde på en stund. Jeg håper ikke det bare så lenge, jeg håper det blåser over. Det naivt på... Jeg håper det beste, du frykter det verste da. Jeg sier det på den måten. Ja. Jeg jobber selv I en bransje som veldig berørt. Ja. Alt på en måte som var bestilt, avbestilt. Mm. Og det sånn det vi må forholde oss til det, så får vi håpe det beste. Og så håper det kommer noen tiltak som fanger opp alle de som faktisk kommer til å få problemer med dette her. Ja, det må det komme. Det vi håper på det. Ja. Jeg skal ikke sitte og blande politikk inn for meg, jeg er ikke politiker, jeg skal ikke blande opp det, men jeg ser jo at her det mange som vil slite hvis det her blir langvarig. Og det håper jeg at vi faktisk bruker litt av de midlene vi har nå, det noe det gjelder. Det det. Så det what to do liksom, man gjør med å prøve å gjøre det beste ut av det, men det ikke så godt å vite hva. Med tanke på det å utsette konkurranserna, det var aldri tanke om det, eller? Og ta det lenger slik de har gjort I Sverige, vet du? Ja, jeg kan si litt om hva jeg tenker om det. Utsette, det veldig fint, det høres veldig fint ut, det gir folk et håp om at det her kan bli noe av. Og I første omgang så tenkte vi selvfølgelig på det. Det var en diskusjon, jeg pratet mye med de som sitter og tar avgjørelsene på dette her, det ble mye frem og tilbake. Men så hvor lenge skal vi utsette det? Til når? Hva skal vi si? Skal vi gå ut og si vi utsetter det til mai måned? Og så holder vi folk I gang. Jeg sier til utøvene mine, ok, det blir GP I mai måned, vi holder dieten. Og så kommer vi til mai da, og så vi fortsatt her. Mm. Og så skal jeg si til dem igjen, vi utsetter litt til. Vi begynner å strekke noen grenser for at det ikke forsvarlig, det bedre å si, nå blir det ikke noe av. Og så håper vi ting kommer tilbake til nordmannen fort, og så arrangerer vi på nytt igjen. Det mye, mye bedre. Ja, man må gjøre det sånn, for man kan ikke gå på udefinert tid.
Utan att få trent. Nej, utan att få trent i tillägg. Det gick helt det samma med stricken hemma i stuga liksom. Jag hade diskussion med någon svensk arrangörer och som prövade att rekrytera norska utövare till resa till Sverige efter vi på något sätt hade fått dessa tiltakna infört i Norge. Som jag förklarat att för det första så är det nog inte något lurt att våra atleter reser ut, för det andra så är jag lite kritisk till att de prövar håller igång så som de gör. Jag vet att Sverige har en lite annan tillnärmning än det vi har i Norge. Jag ska som sagt inte blanda mig upp i om det är riktigt eller fel. Men jag syns i hvert fall i den sammenhengen här så syns det blir feil att vi ska prøve, altså, holde håpet oppe på utrymmene våre, og så blir det mest sannsynlig ikke noe. Da det bedre å si fra at nå er det sånn som det er nå, og så tar vi det igjen når vi kan. Det er mye mer riktig. Ja, det, som sagt, man skal ikke blande seg så veldig mye hvordan folk gjør det, men Nei. Det er annerledes der, og det er jo akkurat som du sier, det å utsette ting udefinert, det tror jeg ikke noe på egentlig. Nei. Og, ringe og prøve å få norske atleter over, synes jeg litt, det høres litt merkelig ut. Jeg synes det var dårlig stil, men det forstår for dem sin næring. Ja, ja, det sikkert godt ment. Helt sikkert, helt sikkert. Og jeg har jo sett, altså, for all del, jeg har jo sett de har respons på sine sider fra utøvere som håper det beste og som tror det her skal bli noe av. Men som jeg helt sikker på vil bli veldig skuffet. Ja. Ja, det skulle fullt mulig å bare bli nesten større egentlig. Ja, jeg tror det. Så ja, mine atleter har i hvert fall avbrutt alt de holder på med, så tar vi det når vi vet hva som skjer. Men hvis det nå skulle blåse over innom sånn oversiktlig tid, er det noen mulighet for at det kan bli noen konkurranse i mai-juni? Hvis alt skulle liksom ordne seg veldig fort? Da skal det gå veldig fort over. Jeg tenker det, i og med at vi har avbrutt noen dieter, at folk har sluttet, så bør de ha omtrent samme tids, altså tiden som de vanligvis bruker til å forberede seg. Det blir veldig feil at vi plutselig så går dette her over, ting er normalt igjen i mai måned, og så sier vi har konkurranse midt i juni. Da har dere tre uker på dere. Det går ikke. Det kan man ikke gjøre. Og jeg vet faktisk at det har blitt sagt av ja, IFBB blant annet, har et håp om at ting skal gå som normalt litt ut på sommeren. Men igjen, da må vi holde folk på vent. Vi kan ikke holde på sånn. Jeg mener at vi må tenke, nå er dette vi må forholde oss til. Vårsesongen er mest sannsynlig avlyst. Ja. Og så kanskje vi skal prøve å flette en mest mulig når høsten kommer, hvis ting er normalt da. Ja. Heller kjøre på med litt mer. Hva tenker dere om det, jenter? Sånn, tenker dere at, vet du hva, jeg tar høsten? Ja, eller? Det var jo min umiddelbare tanke. Og litt sånn oppi det hele, at ok, nå var vi faktisk så nærme som vi var. Det var fire uker før Sandefjordåpen som jeg skulle debutere i. Og selv om jeg ikke var i konkurranseform, så har jeg konkurrert med meg selv i 6-7 måneder. Og følt at, vet du hva, om dekker dette hadde skjedd, så hadde jeg klart det. Ja. Og bare det, liksom, det har jeg vunnet for meg selv, det har jeg liksom gjort det egentlig. Ja. Jeg har på en måte stilt, selv om jeg ikke har stilt, jeg har alt utstyr, alt er kjøpt inn av laken og pledd, og, ikke sant? Så jeg er litt klar. Men, til og med de ting, altså. Du var klar. Ja, så på en måte, for meg så har jeg på en måte gjort det en gang, og så kanskje man tenker, ok, kunne jeg gjort noe annet til neste gang og sånne ting, og da bruker jeg på, jeg vet ikke, så jeg ser egentlig, kanskje var greit, jeg vet ikke. Altså sånn for meg da, for debutant da, jeg har ikke vært på scenen, men jeg har på en måte stilt. Mm. Jeg har konkurrert på en måte allerede, vært i form. Det betyr at neste gang vil jeg klare det garantert, hvis jeg gjør det samme som jeg har gjort, bare bedre. Sånn at om det kommer en sesong til høsten, så er jeg ganske gira på det. Og da vil jeg nok se for meg at jeg og andre debutanter da vil gjøre det enda bedre første gangen enn det vi hadde gjort nå. Ja. Og akkurat det du sier der, det kan jeg på en måte bekrefte på et vis, for jeg var litt, det var ikke det at noen tvinget meg til å ikke stille, men i 2014 så skulle jeg stille, men så regnet jeg på det sånn at nei, dette tror jeg ikke jeg har råd til, for da får jeg ikke ta bilder, det var min feil, men den turen og den veien som dere har vært igjennom frem til nå, den vil faktisk ha verdi for dere livet ut, selv om dere ikke stod på scenen, selv om dere ikke fikk den pokalen eller den opplevelsen å stå på scenen, og det kan dere gjøre igjen. Det er en enorm utvikling av seg selv, å lære seg selv å kjenne, se hvordan kroppen reagerer, hvordan skal jeg gjøre, ikke sant? Alle de lærdommene som dere får av dette her sånn, det er faktisk en nesten like god verdi som det å få lov å stå på scenen og få den siste krona på toppen, liksom. Så det er ikke bortkastet, altså. Så vil jeg si at altså en annen ting, nå har jeg coachet veldig mange atleter, og debutanter så er det alltid en ting som ligger i bånd, og den blir mer sterkere og sterkere og nærmere kommer, det er usikkerheten for å få det til. Den har de alle sammen, uansett, samme hvordan de ligger an, alle er usikre. De som vi har nå, som på en måte, de var klare, de er veldig godt bra, de hadde stått på scenen, den er borte.
De vet de får det til. De har vært på diett, de har klart å være på diett, de har vært på alle samlingene, de kan posere. Dette går bra, da. Ja, og det jo som jeg har sagt mange ganger før, både I denne podcasten og andre ting, altså de som står på en scene og kommer på en scene, de faktisk vinnere alle sammen. Ja. Altså du har gjort en helvetes jobb, og det utrolig mange som ikke klarer, så at du står på den scenen, og så nærme som dere var nå, så det akkurat det samme. De jenter her var klare, altså med tre uker igjen. Jeg kan si også vi gjør det hos oss. Jeg har på en måte sånt løpende greie hvor jeg godkjenner eller ikke godkjenner. Ja. Når vi nærmer oss sånn fire uker før, så det ja eller nei. Mm. For da ser jeg, går det her bra eller går det ikke bra? Jentene som sitter her, de hadde fått ja, de hadde holdt på, de var klare. Og jeg vet de ville blitt klare, de har vært I scene for. Og det jo, det kan vi liksom ta en liten runde på også, fordi at måten du og Nina driver deres Fit Together team, det jo litt annerledes enn andre gjør. Dere har jo en mye større sånn audition-greie enn mange andre egentlig, sånn I hvert fall det jeg oppfatter det da. Ja, om vi har en større greie, det jeg ikke sikker på, men vi gjør det kanskje litt, jeg vet vi gjør det litt annerledes. Vi siler nok litt mer, har også muligheten til det, for ingen av oss har dette her som hovedinntekt eller hovedjobb, så vi kan fint ha fire av det. Dette sier jeg ikke til forkleidelse for noen andre. Ingen, absolutt ikke. Jeg synes det kjempefint at vi har masse forskjellige team. Vi må ha det. Men jeg tenkte bare at du kunne fortelle litt om deres tid og deres det, ja. Politikk, liksom. Ja, ja. Og det, som jeg sier, jeg også synes det, vi skal ha det mangfoldet, det skal vi absolutt ha. Alle som holder på med team I Norge, de seriøse, de får til det de skal, og vi må ha mengden, for vi må også ha atleter nok til at det blir konkurranser. Mm. Så det vi nødt til. Men det vi gjør, det at vi har mulighet til å kunne ha inn litt færre, hvis det litt færre, og vi litt strengere underveis I forhold til kravene jeg stiller. Det sjelden at folk kommer til meg og så ser jeg på dem, men du skal på scenen om tre måneder. Det ingen som får den beskjeden. Jeg sier vi setter I gang, og så gjør vi det vi kan, men ting kan skje, og så ser vi det også der. Og vi har den de siste ukene også, så har vi liksom hatt diskusjoner og prat med alle sammen. Jeg har gjerne sånn en til en prat på hver eneste samling, hvor vi snakker litt om hvordan vi ligger an, og hvordan dette her går, og så tar vi liksom, ja, tankene til jentene, og hva jeg tenker. Og så går vi videre derfra, eller så det stopp. Ja. Når det stopp, så vil jeg si at så det gjerne. Det ikke jeg sier stopp, og så blir det ikke noe. Det gjerne noe de har forberedt seg på, at de ser en komma. For det som sagt, det noe jeg bearbeider hele veien. Hvis jeg ser vi den veien det går, så vet de det selv også. Ja, det litt måten vi gjør det på. Poseringstreningen. Ja. Den tror jeg ekstremt god hos dere. Eller, hos oss, rettere sagt. Hos oss, ja. Hos oss, det bra. Det jeg vil si der, og måten vi gjør det på, igjen, det også vi... Vi litt heldige der, fordi jeg har en kone som ekstremt god på det. Ikke bare til å gjøre det selv, hun veldig flink til å lære det bort. Så vet jeg også det skal se ut. Så jeg kan stå og korrigere når hun på en måte har fått inn det grunnleggende hos de aller fleste, så kan jeg begynne å pirke på detaljer. Jeg står også og pirker på Nina. Det mye greier som jeg ser I min rolle, som jeg både som dommer og som coach. Jeg vet hvordan det skal se ut. Men det klart at uten henne så hadde jeg vært like loss, skulle jeg lært disse jentene å gå på høye hæler, eller altså, starte der. Det skulle jeg vel ha sett. Det tror jeg nok. Vi se det, det tror jeg nok. Men der har jeg vært veldig heldig. Nina utrolig dyktig og har fått dette her til med veldig, veldig mange. Samtidig så det også litt det her med at vi ikke så mange på samlingene våre. Så vi har tid til alle sammen. Jeg har heller ikke sånn at nå holder vi på fra 12 til 2. Det ikke sånn vi holder på fra 12 til vi ferdige. Om det noen ganger tre, vi tror vi har vært fire noen ganger, og ja, en I kvelden var det halv fem når du var hos oss på besøk. Det, ja, det ikke så farlig, vi holder på til vi føler vi egentlig der vi trenger å være da. Og det kanskje sånn vi har gjort det. Og igjen, jeg vet ikke hvordan alle andre gjør det, men og det absolutt mange som får det til, det ikke noe å si på det. Det sjelden jeg ser noe som helt feil på scenen. De aller fleste har god kontroll på det her, men vi bruker mye tid på det, det ikke noe tvil. Ja, vi gjør det. Var det vanskelig å lære seg posere? Både og, med så gode coacher, med Nina som først lærer oss det grunnleggende, og så han som står og pirker til det tilnærmet perfekt, så det mye lettere å lære av de som virkelig kan det, enn å lære av noen som kanskje ikke like gode på det selv. Da. Så jeg har egentlig ikke syntes det har vært så ille, men altså, alle har jo forskjellig utgangspunkt. Jeg gikk sånn. Mye på herder når jeg var yngre. Så. Ja, ok, du hadde det inn I hvert fall. Ja, selv om etter noen års pause så tok det ikke så lang tid før... Ja, men det ikke bare det der lille aspektet der, synes jeg undervurdert noen ganger. Ja. Noen ganger så ser du jo noen som går på den scenen som aldri I verden skal hoppe seg ned over. Akkurat som noen av meg eller deg som gikk på høyre. Altså, jeg har hatt atleter I enkle sesonger som ikke har kommet på scenen på grunn av at de ikke fikk til å gå opp sko. Ja, ikke sant?
Alt annet har vært der, formen har vært der, musikken har vært der, men de fikk ikke til den biten der, og jeg har stoppet dem. Fordi for meg så det også en sånn greie, det en pakke, det en helhet. Og du må ha poseringen, du må ha formen, du må ha fysikken. Hvis en av de pakkene, de tingene mangler, så blir det ikke bra. Du vinner ikke noe, og du blir sannsynligvis ikke en I toppen heller. Og vi ønsker på en måte å være der, det det jeg har sagt hele tiden, vi vil gjerne at vi skal være I toppen. Ja, det I hvert fall min oppfatning av deres team, at dere gjør den jobben såpass nøye at dere, altså målet deres at deres atleter skal være I toppen. Det et uttalt mål, uten tvil. Hvor mange overall-medaljer har vi nå? 12 stykker på 6 sesonger. Deg blant annet. Var det det var det han skulle fram til. Forsiktig hentydning, men ja, vi har vært både heldige og kanskje dyktige. Vi har hatt veldig mange, og ting har gått veldig, veldig bra. Og så det litt sånn, når man først kommer litt I gang, så smitter det litt over. Altså nivået fra de aller beste som vi har hatt med, dem har vi også med på samlingene sammen med de som nye. Og de veldig flinke til å ta seg litt av dem, og det de gjør. Altså, de jentene her har sittet og sett på jenter som kanskje blant de aller beste I Norge til å posere. Det klart de tar etter det. Det veldig lett. Og sånn sett så har vi bygd opp en sånn bra stamme. Jeg mister sjelden utøver også. Vi har gjerne de samme med oss hele veien, og det jenter som holder høyt nivå. Altså utøver som har på VM og EM, og, som får det til da. Det smitter over på de her som skal debutere. Ja. Men hvordan det med tanke på, altså du sitter jo som dommer, og du har jo vært president I forbundet, og alt dette sånn. Du har forskjellige hatter. Ja. Det sikkert mange som stiller spørsmålstegn ved sånne ting. Absolutt. Hvordan det liksom? Det har et gudslov et bra system for det. Det har selvfølgelig, altså mange ganger så har jeg måttet tenke om hvilken rolle har jeg her nå. Altså, hvem det jeg snakker for? Jeg kjenner deg, så jeg vet du takler det, men jeg spør fordi at det mange som ser på. Det mange som lurer. Ja. Og særlig den dommerrollen, den forstår jeg at mange stiller spørsmål ved. Nå skal det sies at det veldig mange dommere fra forskjellige klubber, for vi har et lite miljø med kanskje type 600-700 aktive utøvere I Norge. Og så har vi en liten stamme med folk som reiser ut på alt dette, synes dette gøy. Coacher, klubbledere, og det litt naturlig at det de samme som sitter og dømmer I mange tilfeller. Så vi så heldige at vi har et bra og sterkt hoveddommerteam, Henning Jensen og Kim Torgersen, som sitter og ettergår alt det vi som dommere gjør. Så hvis jeg hadde sittet på en måte og dømt til fordel for mine, så hadde jeg nok ikke sittet dømt så lenge. Alle som kjenner de vet at de ganske strenge. En annen ting at vi ønsker også å gå litt bredere faktisk, og snakke om, ikke bare om hva spiste du på dieten, hvordan trente du og sånn, for det sånn, det har du hørt. Alle gjør det samme akkurat, ja. Standardskjema til treningsforum, man sendte det I kultur, liksom. Ja, det gilt ikke. Det ikke så stor variasjon på det. Helt det samme. Så det skal liksom være litt mer å bli kjent med folk alle. Ja. Og det slo meg egentlig litt nå, fordi at bikini, det jo en klasse som veldig mange har veldig mange meninger om. Og man får mye dritt, og man får mye rare ting rundt denne klassen. Så når vi først sitter her med to ferske bikini-jenter som... Både fitness og bikini, ja. Ikke sant? Som kan gi litt sånn, hva tenker dere liksom? Hva følelsene på dette her med at mange slenger litt med leppa og den biten der sånn, ikke sant? Det kunne liksom vært greit. Og hvis du tar bikini-jenta først da, Emilie, så kan du liksom, kanskje uttale litt om hva dine tanker rundt det. Ja, og jeg har jo fått en del kommentarer fra folk som på en måte kjenner til konkurransetypen, men ikke kjenner til inngående hva det faktisk innebærer da. Ja. Og det jo... De fleste jo negative til det, at det liksom en missekonkurranse der du skal sulte deg ned til null fett og... Altså, det litt man sånn, på en måte ikke vet du ser bra ut når du kommer ut fra moroen din liksom, og så skal du bare slanke deg to kilo til, og så det greit. Det jo en uttalelse, en oppfatning som gjerne kommer ofte da. Ja. Det verste jo det at det har jo også vært en uttalelse som har kommet fra folk I miljøet. Altså, nå begynner det å bli litt mer akseptert, men I starten, og for all del, bikini fitness var ikke det I starten som det har blitt. Men det var jo en sånn greie at folk som drev med litt tyngre klasser, de så litt ned på dette her. Men min klare oppfatning det at de gjør faktisk akkurat samme jobben som dere. De kanskje trent litt mindre, kanskje grunnlaget litt mindre.
kvalitetsbiten for så vidt den samme. De har de samme utfordringene for å holde seg til, uansett om du veier 150 kilo eller om du veier 50. Det faktisk like tøft. Jo, altså vil vi jo ikke at bikini skal være bodybuilding. Det det jo satt masse restriksjoner for. Altså, det vi har jo kriterier vi skal passe inn i. Ja. Passer du ikke inn, så vinner du heller ikke noe. Det både litt for mye, så passer du ikke inn. Det litt for lite, så passer du heller ikke inn. Så det vanskelig. Sånn sett så det faktisk lettere type at ja, vi skulle ha deg på scenen. Da. Ja, bare kjøre på. Så mye som mulig, så masse som mulig. Bli så ja, skrapet du kunne bli. Altså, det ingen begrensninger, for det det som greia. Mens bikini fitness, da ender de opp med å stå sist, hvis vi bare drar på. Altså, vi må holde igjen, de må passe akkurat. Det vanskelig. Oi, ja. Jeg glemte klappet. Jeg glemte klappet nå. Vi i gang. Er det en eller annen ting, eller opplever du at det en ting som skiller seg fra konkurranse til konkurranse, at hvor hard man kan være i for eksempel bikini fitness, eller er det antallt det samme? Jeg tror nok at det en greie som blir snakket mer om blant utøvere, at de mener, ja, det forskjell på Norge, det forskjell på utlandet, det forskjell på Sandefjord og Oslo Grand Prix. Jeg som sitter på første rad og dømmer mange av disse, jeg tror ikke det så store forskjellen, jeg føler ikke det. Det de kriteriene egentlig ganske like, men så det igjen det. Det ikke alltid de samme 9 dommerne som sitter og dømmer, og det sånn at de som dømmer, de har en subjektiv mening om hvordan det her skal være. Og det kan endre seg litt fra panel til panel, selvfølgelig innenfor visse grenser da. Og så kommer det litt an på hvor streng han som hoveddommer om han har en dag hvor han sitter og tar de tingene som han har tatt, men stort sett så så vi på ballen både i Norge og internasjonalt. Det mye det samme. Og det ser vi jo da, at vi har jo jenter i Norge, veldig mange faktisk, som gjør det bra i Norge, og så reiser de ut og de gjør det bra der også. Det gjelder gutta for den saks skyld. Ja, for det er noe folk prater veldig mye om. Ja. Altså, publikum, utøvere og den biten der sånn. Ja. For oppfatningen jo ofte sånn at i Norge så skal vi liksom være den der snille greia som følger alt IFBB sier. Ja. Og for eksempel da ikke sette bikini eller bodybuilderjenter som for store, for harde, høyt opp, og så kommer man til utlandet, og så det de hardeste, de største som står på toppen. Det stemmer jo ikke. Nei, men det er sånn føles også, ikke sant? Jeg opplever litt det, eller jeg har blitt en sånn der, det en utvei da, hvis du ikke oppnår det kanskje du så for deg før du stod på scenen, og så skulle du gjerne ha noe skrive på Instagram om hvorfor det gikk sånn som det gikk da, og det veldig lett og så fint. Nei, dommerne var idioter, og det er stort sett dommerne som er idioter, og de dømmer ikke riktig, bare ser på utlandet. Og så drar de jentene som vant den konkurransen, de reiser da ned på EM eller VM, og så de i finalen kanskje helt øverst. Vi har veldig mange som gode, vi hadde en europamester i fjor i mens fysikk, hvor også folk stod og tenkte, ja, ikke stor nok, han har jo ikke muskelmasse. Han var klart best på EM, soleklart, vi stod han på scenen og var superflink, han var så god. Og har vi gjort feil i Norge da? Har dommerne tatt ut feil mann da? Tenker jeg, nei, vi gjorde det, vi var helt på ballen. Han var helt rette mann på scenen, og det sto større folk i mensfysikk enn han som da vant EM litt senere, altså i samme forhåpen. Men det ikke noe tvil om han var best. Nei, ikke sant. Det bare viser, ja, vi på ballen, vi gjør det riktig. Og det jo klart, altså, dette her med disse klassene som bikini og mensfysikk da, som de nye, hvis vi skal se på oss. Det er de som drar lasset om dagen. Jo, men det det vi fram til. Det det vi fram til, for det blir veldig ofte så det sånn, de som skriker høyest og disser mest, det jo gjerne de litt eldre som synes det var dritkult med disse monstre som var før. Dessverre så det sånn, ja. Så, og så blir det litt sånn, ja, men vi skulle bare hatt bodybuilding sånn, og vi skulle bare hatt sånn og sånn. Men det jeg liksom ikke klarer helt å fatte, at vi ikke ser hva som faktisk driver sporten vår videre, hva som gjør at vi har muligheten til å få folk til å gidde å se på det, kjøpe produkter, sponse, og ikke sant? Det jo det som drar hele sporten. Jeg tenker jo det at om vi kun skulle hatt, altså dessverre, jeg synes for all del bodybuilding kult, ja, det var det som dro meg inn i det første gang. Det ikke noe sett, altså ikke noe forklaring for det hele, men det faktisk sånn at hvis vi kun skulle hatt stevne med bodybuilding i Norge, så hadde vi vært ferdig på cirka et kvarter. Og så kunne vi reist hjem igjen, da kunne vi hatt det i garasjen til en av dere. Ja. Og så hadde dette gått fint. Så jeg tenker at kanskje vi skal se sånn at de hadde ikke fått stått på de store, fine scenene hvis det ikke hadde vært for de jentene her som faktisk er med og bidrar, så det altså, er liv i sporten. Sporten hadde vært død uten de jentene og de guttene. Men, altså, jeg jo også den første til å virkelig kunne skrive under på at det faktisk sånn det for jeg selger bilder.
Og de som kjøper bilder, jeg skal love deg at det ikke de svære gutta. Nei. Det disse som sitter her. Ja, det jo en liten endring I samfunnet så, også. Det at, ja. Altså, det var kanskje mer akseptert før, og så var det en subkultur tidligere som kanskje ikke var like synlig. Men det som folk ser I dag, det jo ikke de største gutta lenger. Igjen, jeg synes det kjempekult. Jeg synes det på midt fra mitt ståsted, men det vanskelig. Vi på helt like greie der. Vi synes det dritkult, men vi forstår at det ikke det verden vi har. Nei. For jeg ser jo også, altså, hvis du ser på de råeste menns fysikkgutta, og den nye klassen, hva det heter? Classic fysikk. Classic fysikk, ikke sant? De beste der jo bodybuildere. Uten tvil. Altså, de jo mer enn store nok, og mer enn harde nok, og mer enn gode nok. Sammenligner du form på en menns fysikkgutt helt I verdenstoppen med en typisk bodybuilder for 10 år siden, så vil du ofte se at han menns fysikkgutten kanskje enda bedre form. Ja, og, men det altså ikke noe kult å stå med speedo lenger og kalle seg bodybuilder. Det ikke inn, og da blir det disse andre klassene, og det helt greit. Jeg synes jo heller ikke at det var super happy, nei super mega fint med disse stomimagene og denne utviklingen som vi hadde da. Nei. Hvor altså, det ser bare ut som en sånn klump med uformelig masse. Så jeg vil jo, og tror jeg har de aller fleste med meg, og dra liksom den tilbake til den klassiske. Og der vi jo faktisk nå. Ja, det Altså, eneste forskjellen at de har ikke på seg speedo, de har på seg litt større underbukse. Ja, så har det blitt tatt noen grep, altså som vi pratet om Classic Fysikk-klassen, hvor vi ser at de kan være litt større, de tåler litt mer form, og de står I en litt annen type shorts, og viser bein, altså de har litt mer. Det kommer litt tilbake, og de gutta ligner kanskje mer på de gutta vi alle sammen så opp til. Ja, Frank Zane og Arnold. Altså, det estetikk, det den typen ting som I fokus. Mens at kanskje, altså type Olympia gutta, det det borte. Jo, men samtidig så liksom, ok, Olympia, det greit det, at det et sirkus. At det liksom the crazy shit, liksom. For det liksom the top of the top of the top. Så det sikkert det som så farlig, men jeg skulle gjerne også som sikkert mange andre også, fått det litt ned til å være litt mer estetisk der også. Men der tror jeg det en lengre vei å gå. Uten tvil, men samtidig så har de jo tatt grep der også. Ja. Det var bare noen år siden hvor de begynte å ta nettopp, som vi pratet om, altså store mager, den type ting, hvor folk røk ut på det, hvor de faktisk måtte begynne å kontrollere det. Ja. Så det har skjedd ting. Det ikke noen tvil om det. Altså, sporten utvikling. Det en av de ting jeg synes kult med sporten her. Det at det utvikling. Så ta et type eksempel. Vi kan se et bilde av bikini fitnesskjenter fra 2013. Og så sett den ved siden av bikini fitnesskjentene som vi har helt øverst I dag. Og så igjen, ikke for å ta noe fra de I 2013, fordi det var sånn det var. Det var sånn det var, det var sånn det skulle være. Men utviklingen har vært positiv. Altså, de I bedre form, de har mer muskelmasse, måten de står på og mye mer classy. Og ikke minst poseringene de gjorde. Ja, det blitt mye mer classy, jeg ser mye bedre ut. Jeg var altså første gang jeg så bikini fitness, og, altså, og som mann og tenkte at det, vet du hva, det tullbørn. Det var litt flaut å sitte nærme, for å si det sånn. Ja, det var flaut. Og hvertfall jeg med en 300 meter zoom. Det kan jeg tenke meg, da fikk det litt tett på, ja. Jeg fikk det tett på, gjorde det. Så det var litt rart å klage på det, jeg skal innrømme det, men det var en sport. Ja. Så det var jo liksom ikke det som burde hjemme, så der, men det det kule da, at sporten hele tiden har en progresjon I hvordan ting blir, da. Og jeg føler det går rett til veien hele tiden, da. Ja. Altså, det ser bedre ut på alle måter. Det gjør det, altså. Ja. Men det var jo en annen ting som slo meg litt I pausen her, I forhold til dette her med jentene som veldig ofte blir beskyldt for at men dere vet jo ikke hva sporten dere vet jo ikke hva Olympia dere har jo ikke noe, ikke sant? Det litt sånn kritikk som jeg plukker opp I hvert fall. Men når vi hadde en liten pause, når jeg drev og knotet med kameraer og sånn litt her nå, så sitter disse to og prater om faen, vi skulle dra til Venice Beach, tenk å trene på gymmet der, og tenk å dra på Gold's Gym. Da blir jeg sånn, hei, det bra! Hva tenker dere om sånne ting? Dere jo opptatt av det dere også. Absolutt, altså, det jo selvfølgelig forskjell på folk innen våre klasser også. Det jo ikke alle jentene som like engasjerte. Men jeg for eksempel har reist til Marbella kun for å dra på foredrag med Dorian Yates. Så bra. Det tror jeg kanskje ikke så mange bikini-jenter som har gjort sånn. Nei, ellers. Det jo ikke det, men det jo legender. Jo, og det jo en type, altså selv om det ikke kroppsbygging I den forstand å stille I bikini, så bygger man jo en fysikk. Ja, som Jesper sa, du gjør den samme jobben. Man gjør den samme jobben. Vi former kroppen, og det det som det bare en litt her. Annen på en måte, form man skal inn I da. Ja. Det eneste det som forskjellen. Det helt sant. Det Og det alltid det jeg har sett opp til fra dag 1, for når
begynte å løfte litt ordentlig vekter i 2013, var det vel, så har alltid jeg vært sammen med samme kjæreste siden da, og vi har alltid liksom følt det samme programmet, og jeg har alltid trent som han, og chest day, og vært fullpakke, og hver gang vi er på ferie, så det alltid innom en sånn der hardcore gym, og vi har vært i LA, vi har vært på, liksom, ikke sant? Vi har vært på Gold's Gym og møtt Arnold, og det sånn, det har liksom alltid vært det, så jeg har alltid liksom... Jeg har alltid et hjerte i liksom, den kjernen. Da. Jeg tenker at dette sånne jenter vi kommer til å se flere ganger. Ja. Mm. For selvfølgelig så tiltrekker så miljøet her også altså, type folk som kommer en gang. De har andre motiver enn for eksempel de som forteller om her. Og det skal vi også tillate. Det helt greit. Vi skal ikke være sånn at vi må ha felles motiver, vi må ha det samme utgangspunktet. Det helt greit. Men samtidig, de nok kun på scenen den ene gangen, så har de fått det ut av det de skulle ha, og så er de ferdig. Mens de her, de skal stå på scenen, men de ønsker å bli best, om det i år, om det neste år, eller om det tre år. Det har ikke så mye å si, for de har forstått at det noe som tar litt tid. Ja, jeg sier absolutt ikke at det ikke rom for begge kategorier, men jeg synes det, når jeg plukket opp det, så synes jeg det blir litt sånn ekstra kul greie, at jentene sitter og prater om fy faen, det var kult å være på Venice og ta preppen der, og ikke sant? Det er jo ekte, eller hva sier Andreas? Helt enig. Ja, de kommer fra samme sted som oss. Altså, det er samme sted, det er akkurat det samme. Ja. De driver med litt andre typer klasser, men det vi har masse felles her. Mm. Vi må jo finne de plass, eller de klassene vi passer inn i, og det fordelen at det så mange å velge mellom. Så jeg egentlig har alltid drømt om Women's Physique, men det for liten, man må jo kanskje... Og det viktig at man ser sine begrensninger i forhold til det, og at man da får tilpass i team og erfarne folk som faktisk kan guide deg litt inn hvor du skal hen, og det jo viktig, og det jo coachen en viktig jobb. Det positive her, altså sett utenfra, det jo det at når vi begynte med dette her, vi som sitter og tenker på oss tre, så var det gjerne sånn at hvis du helt tatt noen ganger skulle komme opp på en scene, så kunne du trene 10-15 år først, og så kanskje du var i nærheten å tilfredsstille noen av de klassene vi hadde da. Altså, og det var ikke sikkert vi noen gang fikk det til, fordi kravet var så stort. Så kom vi til disse klassene i stedet for, som da åpner opp for at man faktisk kan starte et sted, og så kan du faktisk jobbe videre. Altså, du kan starte bikini fitness, bli både fitness. Kanskje vi må spesifikke til slutt, hvis det et ønske om det. Og det synes jeg fint. For det er klart det var litt frustrerende å fly rundt på gym i 10 år, og så det. Nei. Litt til. Kanskje 5 måneder. Og det var jo sånn. Ja, det var det. Veien til bygging fra Athletic Fitness, den var ganske lang. Den lang, ja. Det ikke noe tvil. Den har du kjørt. Den har jeg kjørt. Men en ting jeg tenker på nå, om man ser då, hvor lite byggere det på scenen nå, på konkurranser. I år var det på NM så var det 3 stykker eller noe sånt. 2-3? Totalt? Ja, 2-3. Men om man ser då i Sverige, det var ganske bra i år. Eller i fjor da. Ja. Så der har det på en måte tatt seg opp igjen. Men jeg ikke sikker på at det altså, jeg tror ikke det noen grunn til det. Jeg tror mer at det litt tilfeldig. Så igjen, altså, skal du stille i bygging da, så tar det litt tid. Og jeg tror også fort vi kan risikere plutselig et år, så kommer det veldig mange. Vi har jo sett blant annet i klassen din, Classic Bodybuilding, at vi har hatt i det siste året kanskje 10, 12, 15 utøver på scenen i Norge, som har hatt bra nivå. Altså de samme gutta, de vil jo da komme igjen kanskje om 3-4 år i byggeklassene. Så jeg tror vi vil oppleve det samme her, men det tar litt tid. Det det som er. Det ikke sånn vi sitter på en haug med kroppsbyggere som ferdig klare hjemme, og som egentlig bare skulle gått på en diet, så de på scenen. Det ikke sånn lenger. Nei, det sant. Det tar litt tid. Ja. Og det virker jo som de fleste som er, altså si, som begynner å skal stille opp for første gang, det liksom mens fysik. Det er veldig få som velger for eksempel Classic Bodybuilding eller noe sånt. Ja, samtidig så er det faktisk sånn at mange av de som mennes fysikkgutter kunne fint gjort det. Nettopp. De har både fysikken og formen og alt der på plass. Men så er det den, at det kanskje er litt sånn at det litt kleint med det utstyret dere står i. At kanskje det det som holder igjen. Og der tror jeg kanskje den der Classic fysikken kan åpne opp for noen av de gutter å hoppe på der. Altså de står i samme shortsen som vi gjorde i Athletic Fitness. Men får vist bein, og de får gjort det samme tingene, så jeg tror at det kan bli det neste store da. Absolutt tro på det. Ja, for at mens fysikk ut av trener bein også, det gjør det. Det ikke noe tvil om det. Det er en myte, det greiene der. Det er ikke noe, de har ikke valgt å ha den shortsen. Det regelverket som sier at de må ha det. Sånn er det bare. Det blir veldig lett å disse det for det, fordi at man viser på bein. Det er enkel måte å se ned på noe som kanskje er litt bedre enn ellers da. Ja, det er noe med det. Ja. Oh.
Men på tal om dömning där i bikini fitness, sker det ofta att du dömer ner någon för att de är för harda? Ikke ofte. Ja. Men ja, det sker. Vi har hatt eksempler i Norge siste året på alle stemmene hvor vi har gjort det. Både størrelse og form. Altså, de må passe inn. De får beskjed om det. De aller fleste når det har skjedd, så er det gjerne sånn at det er en greie som blir tatt av hoveddommer, at han egentlig går rundt og sier for at alle dommerne nå må være opps på den utøveren der. Mm. Hvor hoveddommeren egentlig har tatt den avgjørelsen, og så får vi tar selvfølgelig den endelige avgjørelsen, men det er hoveddommer som på en måte sier at dette er kanskje utenfor regelverket. Hvor mange plasseringer kan vi få snakke om da? Sist, for eksempel. Du kan risikere deg ennå sist. I utgangspunktet, hvis du ikke passer i klassen, så er det det de sier. Da må vi sette dem sist. Det er særlig størrelse da. Mm. Altså hvis vi har en typisk body fitness jente som står i bikini, så skal hun sist. Og det er for at hun skal få et tydelig signal om at du er i feil klasse. Hvis vi setter henne på tredjeplass da, så hadde hun stått og tenkt, de to andre er bare litt bedre enn meg da. Mm. Det er ikke noe jeg gjør feil. Mm. Jeg er helt riktig, men de to andre var litt bedre. Så hun kommer igjen i samme klassen og håper det beste neste gang. Mm. Blir hun sist, så vil hun gå og spørre, hva skjedde? Og så får hun svaret, du er litt for stor. Body fitness. Ah, så går hun dit. Og kanskje gjør det bra. Noen som bare er for hard da. Ja, så hvis jeg blir blodåret på magen eller noe sånt? Ja, det er ikke blodåret på magen, det kan skje, det er oppkarming, masse ting. Det er ikke sånne små ting. Er du for hard, så har du tydelige separasjoner i muskelmassen. Du har striper i skuldrene, kanskje striper i rumpa. Altså, du er tydelig for hard i bikinifitness. Det er ikke sånn at vi er, kanskje vi er for hard. Vi sitter ikke og leiter etter feil. Nei, okay. Utan det er veldig tydelig. Det er veldig tydelig. Og det er også en sånn greie, altså, folk tror også det, vi sitter og trekker ned på, ja, små detaljer. Det er ikke det, det er helheten. Det er alltid helheten vi ser på, det er ikke én ting. Det finnes noen ting vi trekker ned på, altså gutta kan slite, noen har gynekomasti, altså flere sånne små ting som er tydelige feil, og det skal vi sette sist, men det gjør vi. Men det er litt andre saker, aspekt det med form, det er litt som, det kan justeres. Jeg har også sett utøvere som har kommet på scenen og vært for harde. Der og da, så kommer de 14 av grepet på, så har de gjort noe med det, og så passer de helt perfekt. Altså, det men det er ikke snakk om å sette noen på siste plass, for at om de er litt for harde, kanskje? Jo, det kan være det. Det, for okay. Det er dette for å sende det tydelige signalet, ja, ja. At dette er helt gærent. Mm. De aller fleste forstår det. Og det er mye, mye lettere å forklare en utøver det, at det var det som skjedde når du ikke, altså, hvis du bare trekker to plasseringer, så blir det litt feil. Ja. Om vi ikke setter det sist, så er det ut av finaler stort sett, da. Så du på en måte ikke ender opp der, da. Mm. Ja. Så det er veldig tydelig. Og jeg anbefaler alle som opplever et eller annet som de synes som rart, så ta kontakt med coachen sin, og så kan coachen eventuelt kontakte hoveddommer, og så får de et svar på hva som faktisk skjedde, i stedet for å sitte og spekulere i ting. For det er ofte det som skjer. Og du har 1000 forklaringer, ja. Men kanskje ikke den riktige. Hadde du hatt den riktige, så kunne du kanskje gjort noe med det, kanskje det var lett å fikse til og med. Så det anbefaler jeg aldri. Ja. Har vi noe mer tanker? Kanskje rundt dagens situasjon? Det er vel mye tanker om det. Noen som er redd? Så vi tror kanskje mange også liksom er litt sånn der, ok, hva gjør vi med mat og sånn? Det er jo veldig vanskelig tema, og jeg vet ikke selv, har du det som har respekt? Altså, ikke sant? Men ja, det er i hvert fall, jeg tror kanskje det er mange som får spørsmål nå, men i hvert fall er det sånn, ja, hva gjør du nå med mat? Og betyr det at vi kan gå ut og spise? Betyr det at vi kan, ja, sikkert, jeg vet ikke. Hvordan har du gjort det da? Jeg har lagt inn kalorier på Lifestyle, men jeg spiser, men uten å nødvendigvis veie maten på forhånd, og så spiser jeg egentlig de mengdene jeg vil til jeg blir mett. Og det har egentlig resultert i, fordi at når du, det har jo ikke jeg kjent på før i den grad, men liksom fysiologiske greier, at når du har vært på diet så lenge, så når du spiser et stort måltid, så jeg spiser liksom en svær taco-lefse med masse digg inni, som jeg ikke har spist på evigheter, og så burde jeg egentlig bli mett, men så blir du ikke mett, du blir mer sulten, og så spiser du mer fordi du tror du er mer sulten, så var det egentlig ikke magen som skrek, så bare, å fy, så jævlig! Det er en hormonell greie, det mett-mett-selskjørelsen forsvinner. Men jeg tror det kanskje stabiliserer seg litt etter hvert. Men jeg tror sikkert mange kjenner seg igjen i det akkurat nå, i dette øyeblikket, når det har gått det sånn 3-4 dager siden konkurransen ble avlyst, og så hva skjer nå, hva gjør vi nå? Ok, alle bare spiser på, kjører på, koser seg, og så blir man litt sånn uggen og uvel av det. Men vi har fått varmen tilbake, som vi ble enige om her. Ja, fryser ikke mer. Alt har vært gjennom. Jeg har på en måte alltid sagt det, for eksempel etter konkurranser, når vi kommer i samme situasjon som de egentlig er i nå, altså du er ferdig med konkurransene, og så står du der, hva nå? Jeg synes det er helt i orden at man har kanskje
4-5 dager, kanskje en uke, hvor man bare gir helt faen. Mm. Altså, spis til du mett, og du kan godt spise en gang eller to, så du blir dårlig av det. Mm. Det helt fint å erfare det, faktisk. Det greit å ta det med seg. Du gjør kanskje ikke det med neste sesong, da. Helt riktig, du lærer litt av det. Og så kommer du også tilbake til, altså, du får stilt noen lyster, du har ting du krevings etter, ting du må få ut av systemet. Når det kommer ut av systemet, så det mye lettere å gå tilbake på en mer kontrollert måte, altså, tilnærme seg på. Det greit å få litt ut. Ja, for da skal man jo egentlig bare tilbake til den basic treningsfitness-dieten. Vi liker å spise sunt og trene, så det jo ikke det de står på en måte. Det egentlig, bare at man, det jo sånn det det går jo på å spise ren mål av et mat hele så det støkk innendørs, da. Vi støkk inne med TV og Netflix, og det hjelper ikke. Det hjelper ikke. Lysene. Nei, hverken lyster eller vekta, for å si det sånn. Det nok mange som kommer til å... Men det kan jeg si nå av egen erfaring nå, siden jeg sist var på scenen da, rett før jul. Nå er det sånn... Eller jeg gjør jo som Jesper sier, ikke sant? Jeg tar en 5 dager, en uke, ikke sant? Tar helt av. Og så... Men sen så har jeg liksom gradvis da... lagt på meg ganske så sagt. Jeg har gått opp totalt 6 kilo bare. Så det nesten i sceneform, da. Ja, det ikke det, men jeg i god form fortsatt. Men jeg, liksom, jeg ser ingen grunn til å legge på meg en masse ekstra kilo. Men i hvert fall det er for liksom kroppen blir... tillbaka till det normala då. Det tar tid alltså. Egentligen först nå sista månaden som jag har slutat att tänka på mat. Liksom sån ja. Du är jävligt fokuserad på mat liksom bara gläder dig till mat. Men det är därför jag säger att det är grejt att få det ut av systemet ja. För att du bara startar det på ett kontrollerat upplägg. Ja, det går igen efterpå. Så sitter du och har alla de där känslorna. Du har alltså mätthetsfølelsen, det där ting du har haft lust på hela tiden. Gör det då. Få det ut av systemet. Och så kan vi börja kontrollera ting. Det är måten jag gör det på. Det är helt överbevist om. För det blir lite chock nu för ja. Vi skulle ju kanske säsongen skulle vara helt ut i maj, ikke sant? Hvis dette her alt gikk som det skulle og alle konkurransene gikk som planlagt. Så jeg liksom har tenkt sånn, ja, vi finner... Tenk på mange forskjellige strategier jeg skulle gjøre når det skulle gå over i off-season og gjøre klart til neste sesong og alt dette her, men det tar vi litt utover i... Det var ikke sånn tema nå, vil ikke... Jeg synes nesten det var litt sånn der, jeg følte på, jeg kan ikke spørre om hva jeg skal spise etter. Det ikke fokuset nå, man bare fokuserer på det jeg skal gjøre de neste 4 ukene, liksom. Så plutselig fikk vi den, og så bare, ja... Da satt jeg her med... Litt, kom litt rått på, ja. Ja, så tror jeg kanskje de fleste kanskje hadde en strategi at ja, jeg skal reverse diet og bli dritflink når jeg er. Men så plutselig kom det litt sånn i trynet da, og med litt sånn depressiv melding i tillegg, så ja. Det var litt spesielt. Så bra, da har vi gått igjen det meste, tror jeg. Nå har vi holdt på en time sti snart. Ja, vi har vel det. Så... Fikk det noen sånne, har sånn masse gitt som har lyst til å si på hjertet, så... Det eneste jeg kunne tenkt meg er å bare skyte inn. Det her jeg ser at det er mange oppfordringer fra veldig mange steder som jeg støtter. Det er for eksempel, er du medlem på et lite treningssenter, du har et løpende abonnement, kanskje ikke avslutte. La det gå, fordi kanskje du da har et treningssenter å gå til når dette her er tilbake igjen. Ja, nettopp, for det er mange som kommer til å stygge smeller. Det er stygge smeller på gang, og det kan få store følger. Og jeg forstår at alle ikke har den muligheten, men hvis man nå har det, at de pengene likevel er ting du har, det er penger du har avsett, gjør det. Ja, ikke frys eller si opp abonnementet og la ting bare gå. Treningssenteret eller andre aktører gå i stikken. Har du råd mulighet til det, så er det absolutt en god oppfordring. Men de sliter nok som det er allerede. Uten tvil. Og vi vil jo gjerne tilbake igjen. Vi har lyst til å ha treningssenteret og være seg ned til når vi er ferdig. Ja, du sier det. Du sier det. Så vil det bli kjedelig for oss. Vi liker dette her. Veldig. Det er jo en folkedugnad, så man må på en måte ta sin bit av kaka da. Man kan ikke sitte som enkeltperson og tenke at jeg skal ha tilbake alle pengene for den konserten, eller jeg skal ha tilbake pengene for jeg får ikke trent. Man må liksom, det er snakk om noen hundrelapper i måneden som regel for å være medlem på treningssenter. De fleste har råd med det. Ja, og bidra til at man faktisk har et senter å gå tilbake til da. Ja, det må være en klar oppfordring. Ja, jeg synes det. Utover det så får vi bare ta situasjonen som den er og håpe på det beste. Og håper vi får se dere på scenen til høsten. Ja, så høsten, absolutt. Ja, så håper det blir konkurranse da. Ja, absolutt. Ja, vi får håpe at denne galskapen er over da. Det er jo som vi snakket om at det hadde vært så deilig å vært litt på prep på sommeren og få testa det litt. Ja, det er mye enklere på sommeren. Det hadde vært så deilig å bare ha gått en tur ute, liksom. Så vi har jo på en måte...
gjort en konkurranse nå, altså, men uten å på en måte tynne siste snikken, og da blir det liksom, ja. Jeg tror kanskje det greit å si at det her kommer til å ordne seg. Ja. Det gjør det. Jeg vet ikke når, det vet ingen av oss, men det kommer til å ordne seg. Nei, for eller siden, vi sverer den overlevd spanske sykehjen og digerdøden og alt som faen har vært, så skal vi nå greie til et koronavirus. Vi kommer tilbake med konkurranse, og dere kommer på scenen, og dere får, det kommer til å skje. Og vi skal sitte her og skravle lenge. Ja. Det i hvert fall planen. Det planen, ja. Det planen, ja. Ja, men da sier vi tusen takk for i dag. Ja, tusen takk, takk for at du kom. Takk for at vi kommer. Kjempehyggelig. Så bra. Over og ut. Over og ut. Oi!